Hei, og god dag til alle. I dag vil jeg snakke om katsu curry, japansk curry med kyllingkotelett. Jeg er født og oppvokst i NH-Trang, viet NAM, men jeg er blitt båt flyktning til Japan med familien min i år 1980. Jeg og min familie flyttet til Norge i 1982. Jeg er stadig savner meg den favoritt japanske oppskrifter. Så nå bestemte jeg meg for å samle dem på et sted slik at disse oppskrifter kan hjelpe meg selv, og nå kan du også nytte av mine løsninger. Katsu curry er en variant av japansk curry, med en kyllingkotelett på toppen. Jeg brukte en pakke av japansk curryru, som vanligvis brukes i japanske husholdninger. Chicken cutlet, japansk versjon av kyllingsknitsel, bringer japansk curry smak til neste nivå. Vi skal ikke overdrivelse ved å si at japansk curryris, uttale det som karaisu, er den nasjonale hjemmelagerett. Når japanere sier å ha en curry i kveld, er det den japanske curry, som er laget av curryru. Den mest populære curryru i Japan heter Vermont Curry. Det er en av de mange curryru-produkter laget av House Food Corporation. Når du sier Vermont Curry, vet alle at det er House Vermont Curry. Ruen inneholder eple og honning for å redusere krydderet, slik at små barn kan spise curry. Tilsynelatende kom navnet Vermont fra delstaten Vermont i USA, som var kjent for folkemedisin med eplesidereddik og honning. På tidspunktet for den første TV-reklamen var denne folkemedisinen kjent og populær, så House Foods lånte dette navnet, Vermont. 3 forskjellige pakker med japansk curryru. Mange varianter av curryru-produkter er tilgjengelige nå, se noen eksempler på bildet ovenfor, og hver husholdning har sin favoritt curryru. Den ru gjør currysmaking så enkelt. Sauté kjøttet og grønnsakene, tilsett vann og kok dem, og tilsett deretter ru. Du kan kjøpe japansk curryru på japanske, eller i asiatiske dagligvarebutikker, samt de fleste supermarkeder. Hva er i min katsu curry? Katsu curry er rett og slett en ris og curry med en kotelett. Siden koteletten er en kjøttrett i seg selv, har curryen ikke noe kjøtt i seg. Jeg koker curry med 3 typer grønnsaker, som ofte brukes til å lage en japansk curry. House Vermont Curry, medium hot, se eksempel bildet av pakken i innlegget. Kokt ris. Løk, skåre i 1 cm brede biter. Potet, kutte til 1,5 cm i terninger. Gulrot, skiver til 7 mm i tykke stykker. Kyllingkotelett, japansk kyllingsknitsel, skåre i 2,5 cm, 1 brede strimler. Fukujinzuke som krydder, hvis du har det. Kombinasjonen av grønnsakene kan også endres. Noen restauranter serverer katsu curry med bare en vanlig currysaus, uten grønnsaker. Jeg foretrekker ikke å legge for mange ingredienser til curry, siden chicken cutlet er helten i dagens rett. Hvordan lage katsu curry? Hvis du ikke bruker ferdiglagde kyllingkoteletter, koker curry først, og lager koteletter mens du lager curry. Ha olje i en gryte, og sauté løkbiter til løkkantene begynner å brune. Tilsett potet og gulrotbiter i gryten, og rør om. Tilsett vann, og kok det opp. Fjern askum når det stiger. Tilsett curryru, og koke opp. Stekes kyllingkoteletter, og skjær dem i skiver. Legg kokt ris på den ene siden av en serveringsplate, legg kotelettbiter ved siden av risen. Hell curry på siden, ved siden av koteletten og til side av risen. Legg en liten mengde fukujinzuke på tallerkenen. Ops! Avhengig av merket curryru, derfor det varierer mengden av vann, som kreves for å gjøre riktig konsistens av curry. Du må lese instruksjonene på pakken. Katsu curry, flott PRE-laget dish. Du kan beholde japansk curry i 2 til 3 dager i kjøleskapet, og 1 måned i frysen. Men hvis du fryser ned curry, anbefaler jeg på det sterkeste å unngå å legge poteter til curryen. Tinte poteter blir svampete, og teksturen er ikke stor. Når du varmer opp den kjølte curryen, kan du legge til litt vann til curryen, fordi du tykner når den er avkjølt. Det smaker likevel godt. Det er 2 måter å varme opp frossen curry. Det er varme opp i mikrobølgeovnen, eller varme i et varmt vannsbad. Når du varmer opp karrien i mikrobølgeovnen, rør fra tid til annen. Den ytre delen av karrien blir oppvarmet, og begynner til og med å boble, men ofte er senteret fortsatt frosset. Du må blande det varme og kalde for å fremskynde prosessen med avriming og oppvarming. I varmt vannsbadmetoden trenger du ikke å bekymre deg for sporadisk blanding. Legg blokken med frossen karri i en ziplock-pose, og legg den i en sikte, som kan gå inn i en gryte, med kokende vann. Sikten forhindrer plasten i å berøre siden av potten, noe som er ekstremt varmt. Japansk curry er ganske forskjellig i smak og konsistens fra andre autentiske curryretter. Sausen er tykkere enn andre curryretter i verden. Det ligner konsistensen av bechamelsaus. Jeg anbefaler på det sterkeste å servere salat ved curry, for å gå med den rike smaken av curry. Frisk eller dampet salat med blandet grønnsaksdressing ville være perfekt for det. Det er helt sikkert dere får det til. Jeg ønsker deg lykke til og god appetitt. Om dere synes podcastkanal er grei, vil du eller klikk på abonnementet, mens dere kan velge bli varslet nye video, eller ikke varsler når dere var abonnert. Takk for nå. Med vennlig hilsen McDonields podcast. Den 24. mars 2023.